Tusen takk. Tusen takk til Nordnett for at vi får komme hit og presentere fondet vårt. Vi forvalter jo DNB Global Emerging Market. Vi har for tiden ca. 7 milliarder kroner under forvaltning, og det vi skal snakke om i dag, det er fremvoksende markeder. Vi skal se nærmere på hvorfor vi mener Emerging Market er et bra sted å ha pengene sine i tiden fremover, og så skal vi fokusere litt på noen av våre high conviction-ideer, og litt på rasjonalet bak det. Ja, først litt om oss. Vi er tre forvaltere i fondet. Sjefen for fondet, hun heter Alia Orazalina, hun er ikke med oss her i dag. Hun jobber, noen må gjøre det også. Hun dekker Sør-Øst-Asia, Afrika og Østeuropa. Mannen til høyre for henne, han heter Abhishek Tepere. Han dekker Kina, India, Asia generelt, også Sør-Amerika. Og så helt til høyre så har du det nyeste tilskuddet i teamet, det er meg, Erlend. Og jeg konsentrerer meg om Sør-Amerika, men primært Brasil. Jeg ble ansatt i mars i fjor. Litt om resultatene våre den senere tiden. Vi hadde et veldig godt år i fjor. Vi ser at Emerging Market som region gjorde det særdeles godt mot resten av verden. Det har vedvart relativt greit. Jeg må også nevne at DNB taktisk allokering har en overvekt på regionen og oss. Og det er blant annet basert på dette, og de har nytt godt av det her, porteføljen sine. Men spørsmålet er jo ikke hvorfor man skal være overeksponert mot emerging market. Spørsmålet er hvorfor man skal ha eksponering mot emerging market. Vi vet at nordmenn flest er blitt flinkere til å ha pengene sine i aksjemarkedet. Det har vært en gradvis forbedring. Vi føler derimot fortsatt at nordmenn generelt burde være flinkere til å plassere mer penger globalt. Og da er jo emerging market en av de regioner man kan plassere i. Jeg skal komme nærmere inn på hvorfor vi mener at emerging market er en god region å ha pengene sine i. Men årsakene som er listet under er også ganske gode. Altså, emerging market er en viktig driver for global vekst. Det har en økende middelklasse. Emerging market er et stort område. Det dekker en stor del av verdens areale ressurser. Det som gjør at nordmenn og kanskje investorer generelt kanskje styrer under emerging market, er jo type det at man ser en politisk usikkerhet der. Men det vi ser nå er et økende fokus på markedsvennlige reformer, og det er tilbake på agendaen i flere av landene i emerging market. Og det vil jo da, mener vi, vil bedre de infrastrukturelle svakhetene som finnes i landet. Fremvoksende markedet er attraktivt på flere nivåer. Hvis vi ser på det demografiske, så ser vi for eksempel at nesten 80% av verdens befolkning under 30 år finnes i emerging market land. Det betyr jo at emerging market land har en veldig ung arbeidskraft. I tillegg så vil ikke de være tynget av de samme statsfinansielle problemene som flere andre vil være i fremtiden, med tanke på økte helseutgifter og pensjonsutgifter. I tillegg så ser vi at gammelt da så var jo hadde emerging market land mye gjeld i utenlandsk valuta og mangler valutareserver, og det har vært et problem, men der ser vi at det har økt med økt eksport, så er det økt valutareservene. Markedsverdien til land i emerging market utgjør fortsatt kun ca. 30% av all markedsverdi i verden. I 2007 så gikk emerging market forbi den utviklede delen av verden i andel av verdens BNP hvis du justerer for kjøpekraft. Hvorfor justerer vi for kjøpekraft? Jo, det gjør vi fordi det er en mer korrekt måte å måle produksjonsnivået på, for du justerer egentlig på ulike prisnivåer og levekostnader. Og der er allerede emerging market foran. Vi har også sett en klar forbedring i driftsbalansen til land i emerging market siden årtusenskiftet. Driftsresultatet i et land, det styres av handel i varer og tjenester med resten av verden. Og en positiv driftsbalanse, det indikerer at man er en nettoeksportør av tjenester og varer til resten av verden. Og her ser vi at det er tydelig preget av Kina siden 2000-tallet, men EM-landet har vært en eksportør. Og det har også bedret valutareservene til de ulike landene. Av de mest åpenbare driverne til vekst i emerging markets siste året, så er jo produktivitetsøkningen ganske langt fremme.
Vi ser det veldig godt i de her grafene. Her ser vi blant annet økte fokuset på investeringer i forskning og utvikling i blant annet Kina. Man har allerede passert EU-landene i absolutte kostnader. Eller hva vil du si, investeringer om du vil. Mens man egentlig prosjekterte å gå forbi USA veldig snart. Det er jo nesten en eksponensiell økning. Du ser det også på patentsøknadene til Kina, som er langt høyere enn i USA. Så utviklingen er drivende i disse landene. Det er også et høyt fokus når vi ser på utgiftene i form av, eller i prosent av BNP, i den grafen helt til venstre. Der egentlig målet indikerer at man skal ligge over OECD. Veksten som man har sett i siste årene har også sammenheng med at man er understøttet av det nåværende globale scenariet med økende vekst og lav inflasjon. Vi ser at inflasjonsveksten blant type råvareeksportører som Brasil og Sør-Afrika, hvis du ser på den grå figuren på grafen til venstre, så har den vært ganske fallende de siste årene. Den var veldig høy i 2014-15, preget av blant annet Brasil, men har vært fallende. Mens råvareimportører som Kina og Sør-Korea har vært ganske lav ganske lenge. Og hvorfor er lav inflasjon bra? Jo, det regnes å være positivt da det stimulerer til investeringer og konsum. Vi ser også at på den grafen til høyre at BNP-veksten i emerging market er tilbake på 30-års snitt, mens for utviklet marked så er den lavere enn det det har vært før. Du ser også der tydelige tendenser rundt tusenårsskiftet, der man ser at de begynner å divergere ganske kraftig. I tillegg til økt BNP-vekst så ser vi også at inntjeningsveksten til selskapene har returnert. Du hadde et par uår, om du vil, i 2014 og 2015, men etter det så har man egentlig kommet tilbake til 2014-nivåer nå i fjor, og man er prosjektert å komme tilbake til den foreløpige toppen i nyere tid i 2013, nå i løpet av året. Og man er egentlig bare, det er forventet å stige ganske, fortsette å stige ganske kraftig etter det. Og det er verdt å merke seg her at anslagene her er blitt oppjustert gradvis underveis, så det er ikke noe, det er ikke gitt det her, det er jo, vi forventer at det skal øke enda litt mer. Og hvis du også tar hensyn til at emerging market-landene er mindre avhengig av råvarer enn før, altså hvis du ser på i absolutt markedsverdi nå, så utgjør typisk sekulære sektorer som konsum, helse, teknologi, telekom, utgjør en større andel av børsene enn type sykliske sektorer som industri og energi, så ser vi det at hvis vi tar hensyn til det, og at inntjeningsveksten øker, og at BNP-veksten er såpass høy, så mener vi at dette skillet her i prisingen, det her er multiplen PE, det er for stort med den utviklede verden og emerging market. Vi skjønner ikke hvorfor det skal være så stort. Det begynte jo å være ganske kraftig fra 2010-11. Dette her gapet burde lukkes, og det kan gjøres ved at prisen, ja. Vi mener at prisingen er feil på emerging market, den skulle vært høyere. Da kan vi egentlig gå over til våre type high conviction ideer i fondet. Det dreier seg primært om India og Kina. Vi kan starte med India. Bakgrunnen for investeringen vår i India er, eller bakgrunnen for overvekten vår i India, den er strukturell. Basert på gjennomsnittsalder så er India, eller medianalder her da, så er India et av de yngste landene i verden i befolkningsmessig. Det er også blant de minst urbaniserte, så der er det mye muligheter fremover. Vi forventer også at BNP per capita, altså velstanden, vil øke ganske betraktelig. Du ser at den stiger ganske jevnt frem mot årtusenskiftet, før det begynner å, det er den grafen oppe til høyre hjørne, for de som er usikre på det, før det begynner å stige ganske brått frem mot 2016, og så er det prosjektert da å stige betraktelig de neste 5 årene. Hvorvidt man kommer opp på det nivået, det er jo igjen en antakelse, men det viser jo hva slags vekstforventninger som ligger i bunn. Skal vi se. Men bare en sånn økning i levestandard vil jo da være positivt for investeringer og konsum. Veksten i India, den er generelt ganske høy. Her ser vi kvartalsmessige endringer de siste fra 2013. Vi ser jo at veksten den varierer fra 4% til 9%.
Men de to siste årene så har den vært litt fallende. Det er to spesifikke grunner til det. Den første er den såkalte demonetariseringen som skjedde i 2016, der man egentlig brått erklærte enkelte sedler for ugyldige. Det gjorde man for å ta knekken på skyggeøkonomien, og for å fjerne alle falske sedler som var i omløp. Man ga ganske kort frist på denne vekslingen, så det skapte en del støy, kortsiktig støy i markedet. I 2017 så innførte man også en moms på varer og tjenester. En skatteøkning er jo aldri godt tatt imot av markedet, så det er også redusert noe. Men vi ser at veksten er på vei tilbake igjen. De økte skatteinntektene de vil øke myndighetenes mulighet til å investere for vekst, og så holde budsjettunderskuddet under kontroll. Men av sektorer vi er veldig positive til i India, så er nok banksektoren en av de. Her ser dere en graf over prosentvis mislighold av misholdte lån hos de store bankene. Og med misholdte lån så mener vi lån hvor betalingen ikke er gjennomført i avtalt tid. Vi mener at man har nådd toppen i misligholdte lån, og vi tror på en bedring fremover. En del av bankene i India de har underprestert markedet de siste årene. Og det har delvis vært som følge av en bekymring rundt kvaliteten på eiendelene, og også manglende lønnsomhet. Men det vi ser nå er det vi mener er en snuoperasjon. Hvor vi forventer egentlig at balansen bedres, og at egenkapitalavkastningen forbedres ganske betydelig. Den skarpeste reduksjonen her, den finner vi i banken ICICI, som er Industrial Credit and Investment Corporation of India, hvor de virker å ha best kontroll på nydannelsen av misligholdte lån. Over til Brasil. Brasil de har jo nylig opplevd en resesjon. Og vi ser at Brasil de kom ut av resesjonen i fjor. Det er verdt å merke seg her den veksten som er prosjektert for fremtiden. Den har blitt kontinuerlig oppgradert de siste kvartalene. Rett og slett fordi veksten har vist seg å være litt større enn forventet. Men det man egentlig hadde i Brasil her var jo en stagflasjon. Man hadde høy inflasjon, høy arbeidsledighet. Man hadde negativ økonomisk vekst, og arbeidsledigheten den toppet seg rundt 13% i 2017, men den har vært fallende de siste 12 månedene. Og nå den er prosjektert å gå ned til 11% ved årsslutt. Nå høres det veldig høyt ut, jeg er klar over det, men man må huske at ulike land har ulike naturlige arbeidsledighetsrater, og i Brasil så er den på ca. 10%, så man nærmer seg det som er naturlig. Alt under det, ifølge Credit Suisse, vil være legge press på inflasjonen. Man ser også her da hvor høy inflasjonen faktisk var underveis i den resesjonen. Men den har vært fallende etter at myndigheten skrudde opp besynningsrenten ganske kraftig. Og nå er den på et historisk lavt nivå, og man har også skrudd ned styringsrenten gradvis i takt med den fallende inflasjonen. Det har gjort at det har egentlig den lave renta nå, den har drevet litt konsum i Brasil. Konsumaksjer i Brasil gjorde det fantastisk i fjor, typ discretionary konsum. Og det var også en stor del av det som dro veksten i Brasil i 2017. Men det er jo ikke, altså, konsum kan ikke være ikke det som kan drive vekst på lang sikt, så vi må jo få opp investeringstakten, og det er det som forventes av Brasil fremover. En av fondets største investeringer det er i selskapet Estácio. Estácio det er et videreutdanningsselskap i Brasil. Hvis jeg kan si litt om sektoren, så er det et av satsingsområdene til Brasil på denne siden av årtusenet, det har vært utdanning. Man har forsøkt å få fattige folk ut av fattigdom og inn i middelklassen. Og da har man egentlig stimulert til utdanning ved å har ganske gode subsidier til utdanning, til videreutdanning. Det er klart at det har vært veldig dyrt, veldig dyrt. Og de forpliktelsene de ble rett og slett for store for myndighetene. Så etter 2013 så har man redusert de ganske kraftig. Man ser jo her da egentlig
hvor lite utbredt høyere utdanning er i Brasil, i den aldersgruppen som er relevant, 25-34. Den er jo på et særdeles lavt nivå i forhold til resten av verden. Det er store muligheter her. Samtidig så er det jo få land hvor den differansen mellom, eller forskjellen mellom det å ha en utdanning og det å ikke ha en videreutdanning, hvor det utspiller seg i forskjellig lønn. Det er en av de største forskjellene du finner i verden. Du ser at lønnspremien på det å ha høyere utdanning versus det å ikke ha det, den er på 141%. Det er ganske betraktelig forskjell. Hvis vi ser på sektoren fra 2013, så har vi sett et skifte i hvordan undervisning egentlig tilbys til brasilianere. Man har prioritert mer nettløsninger, altså type fjernundervisning, for å bedre tilrettelegge egentlig behovene til brasilianere. Mange av de som tar utdanning i Brasil mellom 25 og 34, det er ikke de rikeste. Det er de som har måttet jobbe etter studiene, som ønsker å utvikle seg, så de tar nettstudier på kveldstid. Og fordi en del av staten i Brasil har veldig dårlig økonomi, så ser vi også at skoleøkonomien nedprioriteres hos statene. Vi ser jo i Rio for eksempel, så legges offentlige institusjoner ned, og da erstattes de egentlig tilbudet av private utdanningsinstitusjoner. Så det er et økende etterspørsel etter denne type tjenester. Estácio, det er sektorens nest største selskap bak Kroton. Og Kroton, de har allerede, vi mener det er ikke så stort forbedringspotensial det der lenger. Vi mener at det største forbedringspotensialet i denne sektoren ligger hos Estácio. Og vi ser at de allerede har begynt å levere etter de kriteriene vi satte til dem. De har optimalisert kostnadsstrukturen og insentivstrukturen. De har økt fokus på marginforbedrende tilbud. Og de har fått inn aktive eiere som forstår businessen ganske godt. Den aktive eieren, de var en av de eierne som førte Kroton til der de er i dag. De triplet, de var med og hjalp Kroton til å triple EBITDA-marginen fra ca. 10-15 til over 40 i løpet av tiden sin på eiersiden. Det som er målet til Estácio er å redusere denne forskjellen. De ligger i dag på underkant av 30. Så vi mener vi er relativt konservative i våre anslag når vi sier at den skal reduseres ved å komme opp til 34. Vi tror kanskje at den skal over 35, den EBITDA-marginen til Estácio. Hvorfor EBITDA-marginen er relevant her? Det er fordi utdanningsselskapene i Brasil, de betaler nesten ikke skatt. De har ikke så veldig mye gjeld. Så det går rett på cashflow. Vi gikk inn i fondet etter andre kvartalstallene ble publisert. For da så vi egentlig konturen at man er i ferd med å snu dette. Og vi har kjøpt jevnt og trutt siden. Og etter det så har jo aksjen prestert langt bedre enn markedet. Og vi fortsetter å se klar oppside i dette selskapet. Så det er et selskap vi er svært positive til. Det var alt i denne presentasjonen. Igjen, tusen takk for at vi fikk presentere fondet. Ja. Dersom dere har noen spørsmål, kjære lyttere, så er det bare å sende inn. Ja, bare å sende inn spørsmål, ja. Ikke kommet noen her forløpig, men jeg har merket meg noen her eller noen punkter som jeg bare tenkte å spørre deg om. Ja. Demografien i India, var det under 30 år? Som var, eller I medianalder. Medianalder, ja. Det er jo egentlig ganske interessant sånn i forhold til Europa, USA, som liksom er litt sånn i andre enden av skalaen. Hvilke sånne hovedgreier vil du trekke fra meg, fordelen med det? Altså, yngre arbeidskraft, mindre i hvert fall kortsiktige fremtidige forpliktelser i form av pensjon og lignende. Nå er det klart at den yngre garde i India, det er jo veldig landslig fortsatt. Altså, det er mye jordbruks utenfor de store byene. Men dersom man får opp utdanningsnivået her, så er det jo stort forbedringspotensial på vekst og produktivitetsvekst i India. Man har et stort potensial fremover. Går det også litt i sammenheng med det du nevnte om urbaniseringen? Helt riktig. Også en annen ting er, jeg så den grafen med patenter som var så veldig, det var Kina.
Er det litt sånn at det også er enda litt mer nødvendig å være litt hard på patenter i Kina, om at vi vet at de er litt sånn der copy... Ja, det er et godt spørsmål, men om du husker at dette er jo internasjonalt anerkjente patenter, og det blir jo sendt inn. Men, ja. men det er jo også sammenheng med folketallet, så klart. Ja, ja. Det er jo et større folketall i India, nei, i ja. Kina enn i USA. Ja, så tenkte jeg også på kulturen i forholdet, ja. Der er de jo veldig raske til å måte, se på hverandre, kanskje. Helt riktig. Litt, men uansett, så var det imponerende og sånn sett da. Ja, en veldig stor endring fra hvordan det har vært før. En annen ting du var inne på finans, at i motsetning til Europa og USA, som finans på en måte har gjort det veldig bra, så har det lagget litt her tydeligvis. Mm. Hvordan er det i forhold til låneappetitten hos... Hvordan er kulturen, rett og slett, med å låne for det? Jeg kan snakke om Brasil, for eksempel. I ja. Brasil så er jo konsumentøkonomien, for eksempel, veldig kreditdrevet. Altså, det er særdeles mange muligheter for lån på privat nivå, og nedbetalingsplaner. Altså, Brasil, hvis du handler i en butikk i Brasil, så får du alltid spørsmål om du vil ta det på kredit eller på debit. Ok. Alt. Og det meste handles på kredit, fordi man føler seg rikere ved å utsette betalingene. Ja. Og så er det ofte nødvendig, og rett og slett, fordi man har ikke råd der og da, men man ønsker ikke utsette konsumet. Skjønner. Men, så det er ikke noen brems der i forhold til at det er en kultur hvor man på en måte ikke låner penger? Definitivt eller, ikke. Ja. Men det er klart at vi ser jo selskapene type i Brasil nå har jo vært veldig restriktive med å ta opp nye lån. Rett og slett fordi man hadde en veldig høy låneandel før. Mm. Så man har bygget ned lånet og bygget opp egenkapitalen for å få et sunnere balanse i selskapet. Mm. Men vi ser at fordi jeg mener jo at den låneveksten av selskaper i Brasil har vært fallende ganske lenge, men den faller mindre nå enn før. Så vi er i ferd med å se et snupunkt. Mm. Yes. Ja, da virker det som ting har vært egentlig ganske klokkelart her. Jeg synes det er veldig spennende informasjon å få litt innsikt i. Det er liksom ikke sånn man leser i avisene til daglig. Og dette opptaket blir jo da lagt ut på nettsidene våre og YouTube-kanalen. Så da tenker jeg egentlig vi bare runder av dette møtet. Ja.